å innrømme at jeg hadde feil, eller altså at jeg har gjort en feil, det satt veldig langt inne. Ja. Nå gjør de ikke det lenger. Og det er nok kanskje det som, som kanskje igjen er med å skape litt av den der utfordringen som du sa med politikere og oss, altså det skille, for jeg har nesten til gode å høre en politiker si at her tok jeg feil. Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden, Odd Amund Lundberg. Tusen takk for det. Politiker og gode greier. Ja, blant mye annet er jeg det nå, ja. Var det du surret deg oppi nå? Ja, det er jo engasjementet som har tatt overhånden, at det. Jeg så ikke dette komme. Nei, jeg gjorde det for så vidt det litt selv, da, men det var liksom viktig å få en riktig timing på det. Så engasjementet har jo vært der, men så skal han liksom ha tid til det i tillegg, da. Så det har passet bra nå i 2015 som det begynte. Det er jo ikke så lenge siden vi rånet rundt i Dalen. Eller nei. Det er kanskje det det er. Altså. Ja, det føles ikke lenge, men det er nok, begynner nok å bli sånn 20 år, så det er litt skremmende. Over 20 år, altså. Ja. Så det er skremmende. Ja, fy fader. Det jeg har jo pratet med litt forskjellige politikere siste. Mm. Det kan, politikere er jo et gjeng med sure folk, da. Nei, ja. Jo, men det er liksom blitt en sånn egen, det er et eget begrep, da jeg måtte lære meg. Ja, politikere, ja. Det er liksom å si at nei, men, når du er i politiker, da, det er liksom en sånn egen bås som du putter folk i, da er det egentlig lov å si det meste, tror jeg. Ja. Og om dem. Om dem, ja, ja. Du legger bare hugget på stammen. Ja. Nei, men det jeg har lagt merke til, som jeg på en måte har truffet meg mest, da, er jo generelt ubetalt, og det tar fryktelig mye tid, og det henger det ikke ut selv. Sånn lage om for hogg hele tiden. Hvorfor gidder du at det der, da? Altså, er det ikke bære måter å tjene livets opphold på? Det er det. Ja. Det kan du si at det er mange, de fleste måter er bedre å tjene til livets opphold på. For det er jo egentlig en sånn, på lokal plan så er det egentlig en sånn stor dugnad. Ja, Kembo, det er sånn atomdugnad. Det så. Ja, det er mye, nei, jeg er enig i det, så man kan jo lure litt på oppsida, da, men så er det nok litt sånn at, i hvert fall for min del, altså, som jeg sa i sted, så er det litt det med engasjementet, så er det jo litt hva han bruker det på, så kan man jo på en måte velge å bruke det på seg selv i stor grad, som mange gjør, og så, ja, men for meg så fikk jeg et litt annet syn på det, at jeg fikk unger, da, det er liksom mer lyst til å bruke engasjement på hvem og forandre og skape noe, da. Ja. Og det er jo politikk en arena å gjøre det på. Og så er det som du sier, hvorfor gidder man det? Jeg er veldig takknemlig, egentlig uavhengig av parti, at folk er villige til å stille opp til det. Ja, helt sånn at du ikke har hatt et demokrati. Men. Nei, jeg hadde ikke det. Men det er litt sånn som du sier, det er en sånn litt sånn, legg huet på blokket. Ja, noe så tullet av det. Ja. Og det, altså, da har du på en måte, hvis man skal bare se svart-hvit på det da, så har du to måter. Ene er at du er maktsjuk jævel. Ja. Eller så at du har et samfunnsengasjement som bikker over til det skadelige. For det går jo. Det engasjementet der. Ja. Hadde jeg skulle hatt engasjementet her, skulle jeg bare lagt ned slappa. Ja. Altså, for dette tar tid. Ja, det gjør det. Det er veldig langtrekkelig. Og det er nok kanskje det som er mest uvant. Nå vil jeg si med en gang at jeg er liksom ikke en maktsjuk jævel, da, så det er ikke det som er driven for meg. Det er også det. Så det er ikke det som er driven for meg, men jeg er enig i det. Det er mange lange prosesser. Ja. Hvor mye timer kan du bruke i løpet av uke på dette her? Akkurat så mange jeg vil. Det er det som er så skremmende. Så hvis jeg liksom ville bruke 40 på en uke, så er det null problem. Ja. Men vanligvis, det er vanskelig å si det, men la oss si mellom 10 og 20. Ja. Noen uker er pluss det mye. Pluss tankene. Ja, pluss tankene, og de går jo gjerne på natta også. Så, nei, det blir, jeg har egentlig ikke summert opp det, men det blir nok ganske mye. Uff. Jo, men det er jo litt hvorfor sånn. Hvorfor gidder du dette da? Jo, men jeg synes det er interessant. Det var interessant for meg å lære nye ting, og hvordan prosesser fungerer, og så er det jo interessant hvis man kan være med å påvirke og gjøre hverdagen bedre for innbyggere våre. Så. Hvorfor er det så viktig for deg akkurat? Altså, hva er det som gjør at du brenner for det? Altså, det må jo være et eller annet om det er rettferdighet, eller om det er ditt, eller om det er skoler. Altså, det må jo være et eller annet som har dyttet deg inn i det. Ja, det som egentlig begynte, da, begynte det for min del. Jeg har jo på en måte hatt engasjement lenge, men det var jo det der med
med den jernbanesaken, ja. Altså nye jernbanen. Og den berørte jo meg egentlig i veldig stor grad, ja. Som innbygger. Ja, for du bor jo nede ved... Bor jo på Gjesnes, ja. Så den deler jo egentlig hele garden min i to. For to garder da, gratis. Ja, ja. Eller to små da, to små arealer. Ja. Nei, og da ble det litt sånn der, kjente jeg at det, hvilke signaler er det liksom, hva mener politikere i Ringsaker om det? Ja. Og ingen sa noe. Var stille? Ja, det var stille. Det var liksom veldig tungt å få noe ut. Ingen ville liksom flagge det ene eller det andre. Og da tenkte jeg litt sånn at, ok, sånn synes ikke jeg det skal være da. For det, sånn som for andre som er berørt, da går det for så vidt bra med meg, så det er ikke sånn at verden faller i grus for det, men du har jo på en måte en ting hengende over deg, ikke sant? Ja, du får livsverket ditt tru eller et eller annet, ja. Og så er det ingen av de som skal styre politisk som vil si noe, sånn at du på en måte blir levende uviss. Ja, og så fortjener et svar da, uansett. Ja, ja, jeg synes det. En forklaring, ja. Hvorfor? Ja, og hva mener du? Og det er jo liksom, alt dette er jo en sånn prosess. Så derfor så synes jeg det blir liksom rart at du skal lese i avisa hva som skal skje med det som er livsverket ditt framfor noen andre har liksom sagt noe. Jeg er jo mer fan av at det er en dialog på det. Så det var det som begynte det, og så savnet jeg nok litt sånn klarhet, og det er jo litt av det som jeg nevnte nå. Ja. Mm. Men dette er jo noe du skal tenke på når du driver med det du driver med, at du, det å i det du går inn og gjør en forandring i en kommune eller et land, så går du utover livsverket, eller altså, noe som betyr alt for et menneske. Ja. Og det tror jeg kan være ganske vanskelig som politiker å på en måte ha i mente til enhver tid, at ok, her økonomien blir sånn, vi gjør det sånn og sånn, men på veien så kvister vi noen. Ja, jeg er enig, jeg synes... Vi har nok en del saker som er litt vanskelig. Nå er det på kommunebasis, så er det jo ikke så store saker som ellers, men det er nok noen saker som er vanskeligere enn andre. Og så er det jo at det her som er viktig for meg i bånd, det er jo at alle på en måte er like mye verdt. Ja. Uavhengig av om de har en fin titel eller arbeidsleder eller hva som helst, så er liksom verdien er den samme. Ja. Og da tenker jeg at da må vi være veldig bevisst på at vi behandler alle likt. Mm. Alle skal ha en samme type prosess. Alle skal få en riktig erstatning, for eksempel, hvis det kommer inn i bildet. Så det er liksom, ja, jeg er enig, det er en vanskelig, men samtidig så mener jeg at det er viktig. Da. Der kommer jo en del av den rettferdighetsfølelsen din. Ja. Mm. Nei, etter fader, det høres jo ikke helt bra ut å drive med dette der. Da. For uansett hva du gjør hvis du er i politikken, så vil du tråkke på noen. Jeg tror ikke det går an å lage et politisk program eller parti eller gudene vet som ikke gjør at noen andre føler seg tråkket på. Det blir ganske mye følelser ute og går her. Jo, jeg er enig i det. Så det er vanskelig sånn sett, men samtidig så tror jeg hvis du går for en sak da, eller går mot en sak og samtidig er ærlig på hvorfor, så er det bedre for de som blir berørt. Da. For da vet de i hvert fall standpunktet. Tror jeg, så kan man være enig eller uenig med det. Men, ja, for i hvert fall grunnen for ja. Hvorfor det ble som det ble. Ja, jeg er enig. Så, men at det er vanskelig, ja. Og så må det være litt hard ude for å stå i det. Får du mye kjeft, eller? Nei, jeg får egentlig for lite kjeft, synes jeg. Hører du det, folkens? Ja, men det spørs jo hva du tenker på. Nei, men sosiale medier nå i dag, altså, skal du komme noen stand, så må du være synlig. Ja. Og de fleste plattformer kan synlig på nå, så er det mulig å henge på en kommentar. Ja, da, jeg er enig i det. Så, men det spørs jo litt, som jeg sa i sted, hvordan du ser på det med kjeft. For egentlig, jeg ser jo på kjeft som en tilbakemelding som jeg kan lære av. Ja. Ja. For egentlig så er det de der usaklighetene, altså det lærer jeg ikke noe av. Men jeg tenker de der hvor det er saker hvor vi kanskje har gjort en feil eller fattet en feil beslutning, så da fortjener vi jo kjeft, for da har vi jo ikke sett det så bra nok inn i saken, og da er det greit å få tilbakemelding på det. Så man lærer av begge deler, man vokser på ros, men man vokser også på kjeft da. For det er jo ikke noe, hvis vi bare skal få ros, ja, da blir den fort høy på seg selv. Altså. Skylapper da, tror jeg. Ja. Men hvordan ser dagene dine ut da? Hvordan starter dagen din, hvordan slutter den? En normal Lundberg-dag?
En normal Lundberg-dag, det starter med å få opp tre unger på morgenen. Ja. Som, hvor en skal i barnehage og to på skole. Ja. Det er jo ikke all... de som unger selv vet jo at det er ikke alltid like lett. Nei, det er det. Da er det ofte en sånn diskusjon rundt... litt politikk rundt... Ja, det blir litt kjøp og salg der, for så vidt, da, med ja. Hvordan bukser man skal ha på seg, og så skal du ikke stå opp med det ben, og så skal du ikke ha det pålegget, for det likte du ikke så der. Det er jo liksom en sånn forhandlingsarena hver eneste dag, altså. Så det begynner med det med en gang du står opp. Ja. Og så er det jo å kjøre unger på skole og barnehage, og så er det jobb. Og du jobber med? Ja, jeg jobber i forsikring, da. Ja. Så det er det full jobb der, og så er det jo... 100% jobb? Ja, men jeg er jo frikjøpt hver onsdag fra kommunen, da. Ok, ja. Ja, men ellers er det 100%. Ja. Og så er det jo hjemmat, og... Enten så er det jo hjelp fruen som lager maddan og fikser det, og så er det jo uttatt igjen på fritidsaktiviteter og bursdager og besøk. Dette er nok en sånn hverdag mange småbarnsforeldre kjenner seg igjen i, og så når det er ferdig, så er det jo mat og legging av unger, og så er det ja, forhåpentligvis noen timer foran TV-en, da. Men oppi alt dette her så er det gjerne en del politikk, og så skal det drive gal i tillegg. Ja. Ja. Ja, det blir ganske travle dager da. Det blir, når jeg tenker på det, når vi prater om det, så skjønner jeg egentlig ikke at det går, men det går jo på et vis. Ja, ja. Jeg vet ikke om man har fått krokla til. Men det blir liksom der, altså, det er mye meldinger, og det er mye mailer og ting. Det må jo da skje da, riktig nok innimellom de ja. Idrettsarenaene. Og... Det gjør det. Ofte skjer det på idrettsarenaene da. Ja. Eller på jobben i pause eller et eller annet. Det er fattet mye gode vedtak under fotballkamp, sier. Ja. Du er fotballinteressert, er du ikke det? Jo, jeg er det. Ja, men jeg har sett etter på Facebook, skjønner at du driver med noe hjertet. Jeg er glad i fotball, da. Du får jo på en måte utdelt et lag i tidlig alder. Ok. I hvert fall var det sånn for meg, da. Når jeg var 5 år, så var det liksom Liverpool, og da har det ikke blitt noe annet, men... For det er ikke tenkelig å bytte lag der? Nei, det sitter langt inne, så det kommer nok ikke til å skje uansett hvor mye motgang der. Så kan du tenke på det at får du en... har du med en Liverpool-supporter, så vet du at du har en som tåler litt motgang, det går an å si det. Det går ikke så bra for dem? Jo, nå går det bra, men det går i perioder. Det går i perioder. Ja. Men vi bytter ikke for det. Bytter ikke for det? Nei. Nei. Det er så onsdag, og det er frikjøpt. Hvordan, Hva er det vi betaler for? Ja, men da sitter vi jo, tilgjengelig i kommunebygget. Ok. Og der, oppe i Brumunddalen? Oppe i Brumunddalen. Ja. Og der har jeg egentlig en oppfordring til Ringsakers befolkning, for vi er jo der på onsdag for at de skal kunne komme og prate med oss. Åh, så går det å slenge inn ja, og ta en kaffe? Ja, ja, hvis det er noen saker de er opptatt av, eller har noen spørsmål rundt hva vi mener i forskjellige saker, så kan de bare komme. Ja. Og vi har jo det innimellom. Men jevnt over så har vi nok... Hvis det er sånn type, vi har jo noen seanser hvor det for eksempel kommer noen utbyggere som ønsker å lufte et eller annet prosjekt for hele planutvalget eller andre ting, men jeg skulle nok kanskje ønske at det kom, at det ikke bare var dum, at vi hadde også de litt vanlige innbyggere som lurte på noe i forskjellige saker. Så, ja. Det vil si at da kan du egentlig sånn tere ned, slenge inn på det onsdagen, og så lurer på et eller annet forhold til ja, om det er noen næringsgreier, et eller annet ja. Time da. Ja, ja. Så kan jeg prate med deg der, og så hvis du tenker at dette er noe, jeg har lyst til å ta med videre og debattere rundt, så gjør du det. Ja, ja, for det går jo litt sånn på, hvis det er jo gjerne noe som er utenfor firkanten, hvis du skjønner, noe som kanskje da skal til politisk behandling, ja. Så er det jo greit å få lufta litt, hva tenker du ikke om hvis jeg har et prosjekt som er sånn og sånn, for eksempel, i stedet for at den da liksom skal gjøre hele prosjektet først, og så blir det negativ tilbakemelding etterpå, så det er jo på en måte en sånn... Så da kan du få en feedback? Ja, du kan få en feedback. Men er det bare fra, for eksempel, hvis jeg prater med deg, er det kun deg, eller prater du med hele det utvalget som sitter her på de onsdager da? Ja, vanligvis da, så er vi jo, hvis det er litt større saker, så er vi alle sammen. Men så er det jo noen som ønsker bare å prate med ett eller to eller tre partier da. Altså, men det har ikke skjedd så mye, men vi har hatt noen innom, for eksempel, som skulle ha en hustype, for eksempel da. Ja. Som er ikke stemmer reguleringsplan og fått avslag på det og lurer på hva tenker vi om det og litt sånn, bare for å se om det er noe vits i å gå videre liksom. Ja. Men sånn generelt da, så vil jeg nok si at det åpenbart er en litt sånn for høy terskel kanskje, å ta kontakt med oss. For jeg visste ikke at det var mulig, eller? Nei, men vi er... Jeg er 42 år, ja, så har jeg lært noe nytt i dag. Ja, jeg har lært noe nytt i dag. Visste du det, Oliver?
Nei, hvis ikke annet. Nei, kommer til å bli mye fra deg fremover da. Ja, jeg må litt kort. Hver onsdag nå. Har du god kaffe der? Nei, ja, det vet ikke, jeg har ikke smakt på den, ja. Men det kan gå til henne. Ja, ryktes det. Ja, nei, så det er litt sånn der... Så da jobber dere med sånne type saker og er åpne for... Ja, for dem som sitter og betaler lønna deres, så ja, de kan komme og rådføre oss. Ja, ja. Og samme er det jo litt sånn med... For de aller fleste skriver jo inn brev da, for eksempel i en sak, ikke sant? Og så leser vi det brevet. Mm. Mm, men samtidig så er det jo ikke alt som kommer frem der, så sånn sett så vil jeg egentlig anbefale at flere tar kontakt med oss. Men er det sånn at jeg må sende på en e-mail og avtale tid, eller ringe først? Eller? Ja, jeg tror du stort sett så går nok an å ringe for å høre, for vi har jo noe program på de onsdag hvor vi er opptatt av, men når vi ikke er det, så går det fint det. Og så er det jo... Og det tenkte jeg skulle si, så sitter vi ofte og forbereder de saker vi skal behandle senere på dagen. Ja, eksempelvis, hvordan saker er det dere skal behandle? Altså, hva hadde du forrige onsdag, eksempelvis, hvis du går og prater om det? Ja, forrige onsdag så hadde vi ikke begynt at enda, men vanligvis på onsdager så kan det være en del byggesaker, som mm-hmm. på en måte er utenfor firkantene. Ja. Det er bygging i strandzone eller ja, sånne type saker, og så kan det være reguleringsplaner sånn som E6 og... en del sånne mer bankersaker, og så kan det være alle mulige politiske saker, egentlig. Når du snakker på bygging, sånn utnyttelsegrad av et tomt, mm. Den varierer fra tomt til tomt, gjør det ikke det? Ja, det er jo en reguleringsplan i bånd, ofte som sier hvor mye den kan bygge, da, utnyttelsesgraden, og så går den og søker... Men hvorfor, hva er tanken bak den? Det er vel for at det skal være en sånn likhet i... liksom i det området, ja. Men det går an å søke om dispensasjon, og det er veldig ofte så får man det da. Så det blir på en måte, ok, hvis jeg da sier at jeg har hus i typ parkveggen da, mm-hmm. og så er det liksom enmannsbolig bortover, så er det greit grønt rundt alle, mm-hmm. så vil de ikke da plukke inn en diger blokk Nei. Midt inn i den for eksempel, da, for at de, mm-hmm. så det er bare for å ha en flow i gata. Ja, og så kan det være at sånne planer ofte kan være gamle, og så er det et annet synspunkt på hvordan det skal være nå, ikke sant? Og da kan man gi en dispensasjon fra det da. Mm. Og det er jo noe som vi... Det er sånne ting dere kan jobbe med. Ja. Og da, men hvis jeg da på en måte søker vann, jeg kommer ikke inn, men jeg søker om en høyere utnyttelsegrad, mm. så er det sånne type saker som havner på pulten deres? Eller nei, ikke alltid. Noen ganger, jeg tror det er litt, jeg må ikke arrestere meg på det, nei, men jeg tror det går litt mer på hvor mye utover det som er vanlig som det er. Noe av det behandles rent administrativt som ikke vi har, så er det litt mer sånn de der ja, mer spesielle sakene da, som er mer usikkerhet rundt som vi får kanskje. Hvis det er eksempel at... nå er farmor, men hun lever ikke nå, men la oss si hvis hun har bodd på et gammelhjem i Brumdal, og så mm. føler jeg at, liksom, at her er det noe ikke vi er enige i som mm. familie og sånne ja. Ting. Er det en sånn typisk sak du kan komme og prate med dere om? Nei, vanskelig. Nå har jeg ikke vært med så lenge, så jeg liksom vet om nødvendig. For da blir det jo litt sånn på individbasis, ikke sant? Men at ja. Det kanskje er mer generelt, da, at man sier at nå har jeg en, synes jeg at for eksempel... forholdene på det der hun er ja. Generelt er dårlig. Ja. Ja, da kan hun gjøre det. Vi har jo sett noen saker av det som har kommet gjennom media, blant annet i Moelven før. Da. Ja, men det kan være så enkelt som at, på en måte, at jeg ringer og klager på brøytinga for 30. gang med mm. kommunen, og jeg mener at her har kommunen ikke rustet opp godt nok. Nei. Dette gjør at det blir vanskelig å få kjørt unga på skolen og så videre ditt og datt. Ja. Hvis jeg da på en måte ikke når gjennom på de vanlige klagestansene, ja, ja, ja. Så kan vi faktisk komme og prate med politikere ja, ja. Og si at her har vi et problem. Ja, ja det kan du gjøre. Og da er det jo sånn at da stiller ofte vi det spørsmålet videre. Da. Hva har man tenkt å gjøre fremover for å løse det problemet? Så da er dere egentlig et organ, da en person som sitter i en stilling ikke gir meg tilstrekkelig svar, eller jeg føler at det ikke blir sett, så kan jeg ta det gjennom dere, og så må han kanskje svare litt mer grundig til dere da. Ja. Det kan være hvorfor, at vi får en avklaring hvorfor det er sånn. Ja. Men det er jo på en måte sånn det er ment å fungere. Da. Det er jo dekk som har vært i nøst for å sitte der, og hvis vi da ikke skal kjempe saken eller få svar i saken deres, så er det bortkastet. Ja, men nå var ikke jeg, altså, nå kan godt at jeg har litt sær interesser, ja, men jeg var ikke klar over at det var mulig. Nei, men det er jo det. Det tror jeg ikke folk er klar over. Ja. Nei, men det er derfor jeg sier at jeg føler at terskelen er litt høy. Nå i starten av perioden så var det ikke så mange som kontaktet meg i sånne saker, men nå har det blitt veldig mange flere. Da. Ja. Men det tar liksom tid. Det er litt viktig, tror jeg, at når vi er politikere, så
er det viktig at vi liksom er med å dra ned den der terskelen for å kontakte oss. Mm. Vi er jo tross alt, som jeg sa, innvært for å representere innbyggere i vår kommune. Ja. Og da blir det litt rart hvis det liksom skal være en sånn høydeforskjell, ikke sant? At det, det, skal, det er det det ikke skal være, liksom. Nemlig. Så jeg håper jo at den høydeforskjellen på sikt blir helt borte, da. Mm. Så skjønner jeg at folk av og til kan lure på... Erik By har jo blant annet sagt noe om det har jeg sett med det der, når vi slutter å lytte til folka, så er vi ferdige, og det er jeg helt enig. Ja. Men da må også jeg kjenne min besøkelsetid. Da må jeg også være klar over at det er noen som faktisk lytter hvis jeg har noe på hjertet. Ja, jo, ja. Men det er som jeg sier at jeg tror det sitter langt inne for mange, da. Mm. Å gjøre det, det håper jeg at det endrer seg. Ja. For det kan være alt mulig, det kan være noe vegre, det kan være masse greier. Og det er klart noen gjør det, andre gjør det ikke, og du har ingenting å tape på det. For det er viktig for oss, vet du, uansett hvilke sak det gjelder, at vi liksom har hørt begge sider godt før vi skal bestemmes. Ja, ikke ja, bare ene. Nemlig. Ja. For egentlig, et brev, det sier jo en del det også, men samtidig så... Men brev er vanskelig. Ja, det er det, for du skal liksom få fram alt altså, sammen. Altså i det brevet da, så kan det være masse nyanser der du kunne... ikke, ja, hva mente du der, August? Og så ja. Sitter vi og prater, og så kan du stille spørsmål, ja. Og så kan vi få avklart det ja. Der og da, kontra bare, ja. For du kan jo ikke svare tilbake, altså da får vi en sånn mail-lenke. Ja, ja, og ferdig, nemlig. Og så er det sånn, hvis det er noe som er litt uklart, så går det an å be om befaringen, at vi kommer ut og ser på det. Oh, ja. Og jeg er jo veldig fan av det. Altså, ja. Jeg er jo veldig glad i å være ute, for det er klart du får, hvis du får en byggesak da, for ja. Eksempel hvis vi bruker på Gjesnes, har det jo vært noen saker. Ja. Og da, er det jo, da ser du jo egentlig bare et papir med et kart og sånn, men du får jo ofte et helt annet syn når du kommer dit, og ser hvordan er terrenget og alle disse tingene her, og, mm. og da kanskje du faller ned på noe annet enn det som du hadde gjort bare å se på tegningen. Mm. Så sånn sett så er det... Men på Gjesnes må det ha vært mye sånn byggegreier. For hvis du kjører den der vegen som går langs med Mjøsa der, mm. Der har de jo svart belte å bygge på husene sine. Ja, det kan ikke jeg svare på. Da jeg heller ikke... Ja, men jeg bare merkelig kjørte over den gata her, liksom der, sånne veranda på bygg og altså... Der, jeg synes det henger noen til en stega der hele tiden, ja. Hver gang jeg kjører forbi. Det er aktive folk da. Ja, skikkelig aktive. Ja. Ja. Nei, jeg følger jo ikke så opp så nøye, men vi har jo vært der på noen befaringer når det på en måte har vært utover... utover det som er standard. Men når du da på en måte skal høre folkets stemme, altså, eller hva folk mener, mm. så dumper det opp en sånn der flott sånn der oase av følelser. Mm. Hvordan er det å forholde seg til det? For det blir jo sånn der på en måte, hvis dette, det kan godt nå at per nå da, mm. så betyr dette liksom alt i livet mitt. Mm. Det er liksom, det er himmel eller helvete inni meg. Ja. Og da må du jo på en måte finne en måte å takle det på og klare å høre etter på en sak. Ja, jeg er enig i det. Samtidig kan det være at det jeg kommer med er helt Donald Duck også. På grunn av at jeg på en måte har skylapper på det ene og ser ikke det store bildet. Og prøver å forklare det til meg da, i en sånn følelsegreie. Det kan være tøft det også. Jo, jeg er enig i det. Men så samtidig så vi prøver jo liksom ikke å... Vi sier jo ofte ikke sånn kjempemye når vi er ute der da. Med å liksom svare på det ene eller andre hvis det er en eller annen sak som er helt eller meget spesiell, men samtidig så det er liksom vanskelig, men jeg synes samtidig at når det er et sånn, som du sier, det er et følelsesmessig litt sånn kaos, så er jo egentlig noe av det bedre å få en avklaring. Ja, for da har du noe for å holde deg til. Riktig. Ja. Og derfor hvis du ikke får noen avklaring, ja, da, bare da blir det bare holdende på i lang tid. Så jeg er jo mer fan av at de liksom får en sånn relativt rask avklaring, da, får en tilbakemelding. Men samtidig så må vi også huske på at det her med at folk har jo veldig forskjellige måter å uttrykke seg på. Og det er kanskje, ja, og det er kanskje noe av det som vi bør være litt sånn forsiktig med, tenker jeg da, som politiker, at om noen bruker et ord som vi forbinder med et kraftuttrykk, da, ja. Så er det ikke sikkert at de gjør det. Og så analyserer vi det på en annen måte, og så... Ja, for det er fryktelig mye forskjellige mennesker du kan holde etter. Ja, det er det. Og da må vi liksom ta høyde for at hvis de bruker et uttrykk som vi har en dårlig opplevelse med, da, mm. så må vi samtidig ha forståelse for at
de kanskje ikke mener så ille med det. Så det er liksom, det er en sånn treningsarena, da. Man får liksom teste tålmodigheten sitt. Men ja. Da er det jo samtidig veldig greit å være ute, eller treffe dem, eller ha dem på kontoret, og så spørre, ok, hva mener du med det uttrykket? I stedet for at du liksom bare skal se skrevet på et ark, og så er det fire utropstegn. Ja. Ja, ikke sant? Ja, for hva betyr egentlig det? For meg så betyr fire utropstegn at den er irritert. Ja, det er faen skjæret liksom. Ja, ja, men for en av den som skriver det, så kan det godt være bare at den liksom vil påpeke budskapet sitt uten at den er irritert. Så det er litt sånn vanskelig å bare bedømme. Vi alle har fått den der mailer med den der i caps lock med store bokstaver og sånn, så bare, hva ønsker du å oppnå med det? Ja. Det tenker jeg sånn, da må du komme til å ta det muntlig, tenker jeg. Ja, hvis du har behov for å drive og lage store bokstaver. Jeg er enig, ja. For den kan, hvis ikke jeg er til frokost, og søver litt dårlig på natta, jeg får den mailen der, så kommer jeg til å tolke den. Ganske sånn, da er jeg liksom litt ferdig med den personen da. Ja, men det er litt sånn, jeg har svart Lene en gang, husker jeg, når jeg fikk noen sånne veldig store bokstaver, at jeg anbefalt å ta en titt på tastaturen, men da hadde kommet bort i caps lock. Det har hengt seg opp, men det er jo gjerne, det er jo gjerne ikke det som skjer, det er jo mer for å påpeke et budskap da, men så det er vel bokstavdetalen å prate med store bokstaver sikkert, men jeg er litt enig, det er litt sånn som du sier, da er det, det kan hende at noen bruker det for å påpeke, og så er din opplevelse at da tenker du at nå er det like før det koker for dem. Ja, tror du at jeg er helt dum i hodet, eller hva er det? Ja, nei, det er nok kanskje den største utfordringen, synes jeg, at det, du kan komme på om det er en befaring eller et brev, og så er det helt forskjellig ordlyd, og de har en helt annen framferdsel og sånn, og så må vi liksom... Det er kanskje litt lettere å ha det også hvis vi møtes, kontra hvis vi på en måte, hvis du er uenig om en greie, og så begynner vi å starte en eller annen sånn meldingsrenke. Så tror jeg det kan akselere langt raskere enn en hvis vi sitter og prater. Ja, og det er litt sånn, et godt eksempel på det er jo litt det du snakket på i sted på sosiale medier. Ja. For det, av og til så får vi noe kritikk, det kan være av andre politikere for eksempel, eller et eller annet som er litt sånn på kanten da. Ja. Og da har jeg i hvert fall en god erfaring med å oppsøke dem. Ja. Altså, det spørs jo hva du mener med å oppsøke nok en gang, da, men jeg tenker... Åpne døren. Ja. Men det går mer sånn, for vi er jo på en del arrangementer sammen. Ja. For eksempel på stand nå, da, så står jo alle partier. Og da, hvis det er noen for eksempel like helst på før, som har vært veldig sånn på, og sånn, og skrev en del ting som jeg synes er ugrett, så går jeg alltid bort til dem og så hilser jeg på dem, og så sier jeg at jeg heter sånn og sånn, det er greit å få et ansikt på den jeg driver og svarer på det du skriver, og så videre, og så videre. Da blir det ofte en litt annen stemning, altså. Ja, da er liksom den der, det er lettere å være tøff bak et tastatur enn det er i... Keyboard Ninja Warriors. Ja. Og det er jo noen som er uenige i alt uansett, da. Ja. Som bare, akkurat sånn at om dagens underholdning, er det bare å rulle nedover og se bare, dette her klarer jeg å være uenig. Ja. Og så bare lemper du med en sånn lang sånn uenighetslenke. Ja. Jeg er enig i det. Så, men... Nei, derfor så er det egentlig bedre å prate sammen da. Det er viktig at den behøver den delen. Føler du, nå når du er i politikken, så føler du at det er mange lokalt her i Ringsaker som føler seg forbigått eller ikke sett, eller liksom kvernet av systemet? Er det mange som føler seg dårlig behandlet? Jeg vet ikke om det er, føler seg dårlig behandlet, men det er jo litt sånn der, som du sa i sted, at det her med midt oppi et følelsesmessig greie og berøre og sånn, og jeg tror nok, jeg opplever nok at det er en del som føler seg, jeg vet ikke om forbigått er riktig ordet, men mer bortprioritert. Skjønner du hva jeg mener? Ja, at de blir ikke hørt eller sett, nei, det er liksom, ikke viktig nok. Nei, at liksom kanskje de saker de brenner for har blitt bortprioritert opp for noe annet, da, kanskje over lang tid. Men det kan være sånn, altså, på en måte, om det er en byggesak, og så er det en med mye penger, så føler alt at han får gjennom alt hele tiden, ikke sant, for han har en eller makt. Ja. Men det vi kanskje glemmer da, er at han dukker opp, altså onsdagsmøte, og han er på. Det er en grunn til at han kanskje har fått til noe, det er for at han ikke gir seg så lett. Ja. Og så hvis jeg da skal sitte hjemme, og være misfornøyd uten å gi, det er misfornøyd en stemme, så blir det litt vrient da. Ja, nei, jeg er enig i det. Så det er litt, man bør ikke gi seg med en gang da. Nei. Det er jo liksom, men det er jo sånn det er i livet generelt, og sånn er det jo litt med meg, og det tror jeg kanskje kan være litt et sånn irritasjonsmoment for en del av det andre, at det,
jeg har liksom ikke evnen, jeg gir meg ikke med en gang, jeg vil liksom prøve de muligheter som er da. Ja, ja. Og da har jo sjelden kommet noe gærent ut av det. Nei, nei, sånn at det ikke går over i tverrskap. Liksom, nei, men der må sinnsynet. Du, nei, der må du må stoppe før det selvfølgelig da. Mm. Men nei, der må stå opp for saken sin. Ja. Politikk, ja. Det er det som tror jeg liksom er det største trusselen mot politikk, er at det blir øss mot dekk. Ja. At jeg tror det er en litt sånn der, jeg har hørt, altså, du prater på det ordet politiker. Mm. Altså, når du er en politiker, så havner du i en eller annen bås. Mm. Og da er det veldig sånn at hvis du er politiker, og jeg er vanlig arbeider, så er det liksom meg mot deg. Og så har vi glemt egentlig det at det er vi som har vært dekk inn der, og dekk arbeid for oss. Ja, ja. Og hvorfor har det vært det sånn? Nei, det er veldig usikker. Og det, det er en klar magefølelse. Ja, ja, jo, men jeg er ikke uenig i det. Jeg føler ikke at, liksom, at klart jeg skjønner at hun Erna har begrenset med tid, hun har bare 24 timer hun også, men jeg føler ikke på noen som helst måte at Erna har et ønske eller behov på noen som helst måte å se min situasjon, eller gidde å prate med meg, nei, eller for den slags kaste bøtte vatten på meg med brenn. Ja. Jeg føler at hun er i en annen liga, og jeg har ikke noe betydning for det. Nei. For at det er en politiker i toppskiktet, ja, og hun har ikke støn til sånn som meg. Hun må bare prate med sånne røkker og sånne. Ja, ja, ja. Men det er veldig synd at det er sånn. Da. For det, som jeg sa i sted, så er hun på en måte vært inn. Det er jo hun også. Hun har jo vært inn for å representere seg, og sånn sett så det, som jeg sa i sted, så er det det der med den der dørstokken, eller den der høyre, som jeg skulle ønske at vi kunne gjøre noe for å få bort, for det er jo egentlig ikke øss og dekk, for det er jo egentlig vi, og så er det jo som på en måte, det er jo... Din oppgave er jo egentlig å høre min røst, ja, for å så tale av Erna. Nemlig. Det er det altså, at det handler om. Du er bare filter, så du får filtret ut det største hatet, ja, liksom, og si at her er det faktisk en reell sak, ja, som må tas tak i. Og det er jo sånn det på en måte er i kommunen, da, som hvis jeg hadde hatt et eller annet jeg skulle sagt til Erna, da, eller jeg mener det er viktig at hun får vete om, hvordan gjør jeg det da? Skal jeg prate med han høyre duden oppi her? Du kan prate med lokalt, så har de jo vel rådgivere, så det går an å sende e-poster. Men jeg kjenner jo ikke de andre partiet, sånn, nei. Hvordan det fungerer, men sånn som at det er det i hvert fall veldig kort vei. Ja. Altså, vi har saker her som, ja, blant annet BOM, da, som jeg kan ringe direkte til Trygve har gjort og prate med. Ja, så men, han tok opp i Stortinget, så det er litt viktig. Men det er viktig den at du også da, har sjelsevner som gjør at Trygve synes det er komfortabelt å ha det i nærheten, så han gidder å høre på det også. Ja, jo. For hvis du er bare en tverrkuk, så når du ikke opp til Stortinget, du? Nei, men samtidig så er det liksom vi som fronter politikken ute i kommunen, eller i nærmiljøet hver dag, så hvis han ikke hadde tid til å høre på oss, så hadde han hatt en utfordring. Nettopp samme som vi har hvis ikke hører på innbyggere. Så ja, det er litt det der som er det grunnleggende. Og det var det jeg tenkte skulle si til deg i stedet, når du lurte på om det var mange som var forbigått, så er det nok litt sånn at, og det er nok kanskje noe av det som jeg er mest opptatt av, at det på en måte skal være en sånn litt likhet, hvis du skjønner hva jeg mener, at det, hvis det er en sak som er viktig da, for eksempel Brøttun, da, bare for å ta et eksempel, det med det svømmebassenget, da, som, bare for å bruke et eksempel, men man skal ikke bli sånn politisk, for det er jo ikke det at det skal være, men det er bare for å ta et eksempel. Så er det jo litt sånn at det er viktig at det blir behandlet på en lik måte som det skal være en svømmebasseng et annet sted i kommunen. Skjønner? Ikke sant? At det liksom ikke skal være en sånn, vi må ta for min hverdag er like mye verdt som nemlig, din hverdag. Nemlig. Uavhengig hvor vi bor, helt enig. Og det er det dette her går på, at kanskje noen føler at det tar lengre tid for dem, for å få gjennom ting, enn de gjør andre steder, og derfor så er jo jeg fan av at vi på en måte jobber, eller skal bli bedre på det, sånn at det liksom, er prosjektet godt nok og riktig, så skal det ikke være avhengig av adressen det ligger på. Eller hvem som sitter riktig på adressen. Ja, riktig. Mm. Ja, men det er litt dårlig, for det tror jeg er en sånn generell oppfatning når vi snakker politikk igjen. Da, så er det liksom at hadde jeg på en måte hatt et annet navn og en titel, og vært en person av økonomisk makt, eller hatt en maktporsjon i samfunnet, så føles det som at døra er mer åpen til toppolitikere, for da, altså, jo, han skal vi høre på. Ja. Men han som sitter og jobber opp med der nå, liksom, han er ikke like mye verdt. Og det har ikke noe med demokrati å gjøre. Nei,
Nei, jeg har ikke. Hvordan blir det god politikk da, hvis ikke folk hører hvordan de har det oppe i Dælebakka? Nei, altså derfor så er jeg ikke noe glad i den der titelen politiker, altså. Nei, nei, for, nei, for å være helt ærlig. Fordi jeg merket jo det, egentlig når jeg liksom bestemte meg for å engasjere meg, så da gikk jeg plutselig over en sånn der gruppe som man kunne så tvil om var sant det de sa. Ja, ja, ja. Sånn helt natta over liksom, selv om de liksom har kjent meg hele livet så, da ender du opp liksom i den der kategorien der. Jeg må jo være ærlig og si at liksom, hvis jeg skulle hatt noen folk, da søkt med folk og så søker du og damen Lundberg politiker så jeg bare er det dette jeg vil ha i gruppa gitt? Nettopp, så dette er en vrien type. Ja, derfor så er det liksom ikke noe positivt lada uttrykk. Nei. Nei, det er noe sånt. Hvis du tenker over det her liksom, det er jo mere sånn jeg opplever, så er det mer negativt la det enn positivt. For hvis du liksom, det er litt interessant. Jeg tror ikke det er så mange som tenker på det, men det er liksom, hvor ofte hører du liksom noen si at, hvor de har ordet politiker sammen i en positiv setning? Det tror ikke jeg har hørt etter jeg har begynt nesten. Nei, altså, du kan si politisk korrekt, og det er negativt. Ja, nemlig. Da er det mer en sånn rette... Ja, det er bare politisk korrekt. Ja. Det er ikke bra i hele tatt. Nei, det er det negativt. Da sier den ikke meningen sin. Nei, og så er det sånn, nei, politiker, vet du, da kan vi ikke stole på noen ting. Så det er litt... det er liksom veldig, veldig negativt. Så jeg er jo mer glad i sånn... Det er jo innbyggere av sin talsperson vi skal være. Vi skal jo ikke drive oss og holde dum for narr og juge, så det er litt... det er litt rart. Det er nok kanskje det som jeg synes er mest sånn... ukomfortabel, for jeg har på en måte hele tiden prøvd å vare liksom sånn jeg er, og så er ikke det vet de fleste som har prøvd, at det er ikke alltid like lett. Nei, fordi er du klar og sånn, så er det svart eller hvit da, ja eller nei, så er ikke det letteste hele tiden, men for meg har det vært viktig hele tiden, når du da plutselig... Da er det viktig ikke være konfliktsky da, for da blir det bare sånn, da blir det tåkeprat. Ja. Så derfor så er det nok litt sånn uvant at du da liksom har prøvd å være sånn hele tiden, og så når du da får en sånn titel, så da er det liksom legitimt å si at nei, det stoler ikke noe på det du sier. Og tilbake til det som du sa i sted, da, med en sånn type, jeg vet ikke om konflikt er det, men en utfordring da, en sak, så har det jo egentlig aldri kommet noe dårlig ut av å stikke huet inn i et sånn kvekspol. Nei. Blir støkket litt. Ja, jo, men samtidig så er det jo viktig liksom at man har litt framdrift og får fram alle saker, og hvis man da bare sitter litt på avstand og så ser det ulme uten å gjøre noe med det, så blir du ikke borte. Nei, da blir det flammet til slutt. Ja, det gjør det. Så jeg er jo går ikke av banen for å stikke huden i kveksbordet, det har jeg gjort flere ganger allerede. Ja. Og så blir det jo noe kritikk og litt sånn, men uansett sånn sett i etterkant, så har det blitt en eller annen løsning som har blitt litt bedre, selv om alle har uttrykt at de har vært uenige med meg og de tingene underveis, så har det liksom, det har gått seg til, og det har blitt en endring uansett da. Mm. Og det er jo det, vi kan liksom ikke la saker ligge til evig tid. Det som er litt interessant er å se sånn i fremtiden, for det, nå, du er jo åpnet noen nye kapitler i livet ditt da, lagt hugget på stabbuden og så videre, men hvis jeg kan på en måte se i glasskula mye å spå da, så karrieren din stopper jo ikke her, for å si det sånn. Så om noen år, så blir det artig å høre om du da har røkket og blitt forsuret. Altså, når er det, når blir du bitter? Når slutter du å høre på folk? Eller, altså, hvordan skal du unngå det? Hvordan skal du klare? For jo mer profilert du er, jo mer pepper får du. Jo mer både positiv og negativ får du, men det er liksom, jeg tror hvis du er veldig klar på det i den prosessen du går gjennom nå, at du i hvert fall holder litt mentalt fokus på det. Ja, og så er det... For et eller annet har jo skjedd med noen av dem som sitter på toppen, uten tvil. Ja, jeg er enig, for det blir jo, det sterkere og større du blir, så blir du liksom mer overbevist om at du selv har rett, da. Jeg tror jo en del av utfordringen ligger der, hvis du liksom har fått mange tilbakemeldinger på at det er liksom rett det du driver med, så er det liksom, da kjører du samme linje og mener at den er riktig uansett da. Og det blir jo sånn hvis du driver et firma og damen, at du kan på en måte si at hvis du har den gruppen her, og så har du en type lederstil, og så blir den gruppa litt større, så må du forandre på lederstilen ved et eller annet tidspunkt. Ja, ja. Vi har 24 timer i døgnet. Ja.
Men det er kanskje det å knytte seg riktig menneske rundt seg da, som kan plukke opp. Slike. Jo, og så er det jo det der med egeninsikten, da, for det er jo aldri moro å liksom gå inn i seg selv og så se, har jeg mangler eller ting? Det er jo mye enklere å liksom, hvis noen kommer med, det var derfor jeg sa til deg i sted at jeg får for lite kritikk. Ja. Og det er nettopp det det handler om, for hvis du ikke får kritikk, så opplever du ikke at du har noen feil som du kan gjøre selv, og det er det der med å kunne analysere seg selv, det er ganske vanskelig, det er en treningsarena, og så blir det jo litt sånn at det er enklere, som jeg sa i sted, å skylde på andre. Men tilbake til det du lurte på med når den surner, ja. Det må bli litt, det kjenner jeg på. Altså, jeg har bestemt meg for det at den dagen jeg surner, mm. og ikke kan høre eller er interessert i å høre på det som blir sagt, men at jeg er der for posisjonen sin del og ikke utføre den oppgaven som du eller andre vil at jeg skal gjøre, ja. Så da kommer jeg til å gi meg. Ja, ja det er ikke noen diskusjon. Det lover jeg deg nå, så det har jeg sagt til de andre journalister og sånne som har spurt meg, at den dagen jeg blir sirumpa, så vær så snill og si fra. Ja. Fordi da er det på tid, hvis jeg ikke ser det selv, da er liksom tiden min ferdig. Ja. Ja. Hvis du hadde fått den rollen, altså ordfører, mm. det er det du har kamp litt om nå? Ja, jeg ser dem skrive det. Ja, det er jo mer saker vi kjemper om, men ja, jeg har sagt at hvis folk vil, så kan jeg være ordfører. Det er litt heftig sånn ansvarsoppgave å dra på seg det. Ja. Den nøkkelen der. Jo, det er det. Har du tenkt over liksom sånn konsekvenser, familie? Altså, da skal være med på ganske mye ja. Ordfører. Ja, da, jeg er enig i det. Og så er det jo litt sånn. Er de forberedt på det hjemme? Ja, da, vi har diskutert det. Men så er det nok litt sånn at ingen ordfører heller er like. Det er ikke noe fasit på liksom at det blir på den ene eller den andre måten. Men, hva hadde vært din viktigste oppgave? Altså, ikke tenke sånn politisk, men som menneske. Altså, hva føler du? Hva du ville bidratt med da? Jeg ville nok ha... Vel, for meg da, så er det viktig å få maksimalt ut av de 39 som har vært inn for å representere innbyggeres holdninger. Ja. Ja, uavhengig av parti. Ja. Ja, ja for før vi podder nå, så prater vi litt om på det der med hvem er det du kunne tenkt deg samarbeide med og sånne ting. Mm. Og så sier du til meg at jeg vet jo ikke... Hva som står på menyen. Så nei. Jeg kan jo ikke forhåndsdømme det nei, før jeg har vært kjent med folka. Nei, og det er jo litt det der som vi prater om. Uavhengig av parti. Ja, og det er jo litt sånn som vi prater om i stad. Og det er sånn det har vært for meg hele livet mitt, at ingen er for store og ingen er for små. Altså, og i det så tenker jeg at om du er direktør eller om du er arbeidsleder, så er du like mye verdt. Ja. Og derfor så for meg så ville det bli feil da, hvis jeg liksom nå skulle gå ut og så utelukke noen. Ikke sant? For det er jo nye kandidater, og det kan jeg si at på sånn lokalpolitisk plan så er det veldig store svingninger på hvem du får inn. Ja. Noen, og det er det rom for lokalt da, kan mene noe annet i en sak enn den som har søtt i før. Ja. Så det er store svingninger på det, og derfor så synes jeg det vil være feil da, hvis jeg liksom skulle gå ut og si at nei, jeg vil ikke høre på det du har å si, det er uinteressant å høre på det du har å si. Så derfor så har vi jo liksom sagt at nei, vi kan prate med alle sammen. Og så er det jo ikke dermed sagt at vi er enige. Men det kan jo ikke jeg vete før vi har pratet. Så derfor så jeg går inn med et åpent sinn, jeg vil ikke være forutinntatt på noen. Så jeg ser at det er et problem for noen, men for meg er det helt naturlig, sånn har jeg vært hele livet, så jeg kan ikke gjøre om på det. Nei. Er det noen ting som det blir sånn hvordan kan jeg forklare dette her? Hvis på en måte jeg skulle vært i 70 med øksa nå og vært statsminister, så er det liksom noen ting kanskje jeg vil ta tak i. Er det noen ting du har er det noen fanesaker du vil ta tak i helt klart og tydelig hvis du hadde vært ordfører? Ja, jeg vil nok ha det har vi jo sagt egentlig lenge, at vi ville nok kanskje ha prioritert litt på en annen måte, at vi hadde sørget for at skole og omsorg og sånn hadde fått det løftet som trengs da, først, før man bruker penger på andre ting. Ja. Så kan man mene det ene eller andre om det, men... Det blir sånn typisk sånn debatten til ja, stedet ja, om ja. At ikke bygge nei. Hele sånn kulturhus nå ja. Må vi gjøre ferdig noen skoler først. Ja, nei, jeg er enig, så... Ja, det er forståelig. Ja, så det går litt mer på det egentlig, og så er det kanskje det med... som vi pratet om i sted, at
det skal være like forhold, som vi snakket på med der, om man skal bygge stene på det ene stedet eller andre stedet, så bør det på en måte bli prioritert likt. Ja. Ja. Det er nok kanskje det som jeg er viktigst opptatt av. Ja. Men det er jo som jeg sa i sted nok en gang, det samme med... Hvor mye makt har en ordfører? Nei, det vet jeg jo ikke, for jeg har jo ikke prøvd enda, men... Ja. Men det er nok en del, da, men... Er de tror du det nordfra er veldig knøtig på grunn av andre politikere som sitter med sterke meninger? Ja, det kan hende, men vet du, sånn som for meg da, som har drevet mye med sånn organisasjonsbygging før i næringslivet, så tenker jeg litt sånn der, jeg har et litt annet syn på dette, vet du, for jeg tenker at hvis man skulle være heldig å bli ordfører, så er jo egentlig min jobb å få maksimalt ut av de 39 som sitter der, ja, til det beste for kommunen, uavhengig av hvilket parti de hører til. Ja. Du skjønner tankegangen. Du skal styre en skute, og så skal nemlig, du få den kursen nemlig, til å bli riktig. Og det er liksom, åken som heiser seg, eller åken som senker deg, en dritt, egentlig. Ja, det viktigste er at det blir til det beste for kommunen, og at det er framdrift i det. Mm. Så, men det er godt mulig at folk synes at jeg da tenker på feil måte, men det er i hvert fall sånn som jeg har med meg i tankesettet. Ja, det blir jo litt sånn der, når du driver, skal ha, som du har vært med, og du har jo drevet noen firmaer, og, altså, det er small boat sailing, altså vi har stikket en kurs, vi reiser ut fra A, vi skal til B, og sånt der, så må vi forandre kurs litt underveis, men så lenge vi kommer ut på B-en, men da må vi bare justere litt etter det. Ja, det er viktig det, og det er liksom, det savner nok jeg litt sånn generelt, men det har vært vanskelig for meg før også, tidligere i livet. Det skal jeg innrømme, for det, vi har jo kjent hverandre lenge, og for meg liksom tidligere å innrømme at jeg hadde feil, eller altså at jeg har gjort en feil, det satt veldig langt inne. Nå gjør de ikke det lenger. Og det er nok kanskje det som kanskje igjen er med å skape litt av den der utfordringen som du sa med politiker og øss, altså det skille, for jeg har nesten til gode å høre en politiker si at her tok jeg feil. Ja, nei, den er ikke så lett å si. Nei, det har jeg ikke hørt. Men det jeg ser på som forhold med å drive en form fra butikk, da. Mm. Så jeg har jo senere brukt veldig mye tid på lydbøker, og mye som bedriftsutvikling, psykologi og rundt dette der. Mm. Og det har gjort det mye lettere for meg å se feilene og svakhetene mine, da. Mm. At på en måte, hvis det går i en retning, så er det lett å liksom peke på det, oi, dette er gærlig, liksom. Mm. Så hvis jeg går 2 skritt tilbake, og ser, ok, hvem er det som startet prosessen? Ja, ja. Låg det nødvendige informasjonen til stede for? Altså, men det hadde jeg nok ikke klart før. Eller jeg har ikke klart det før. Nei. Og jeg klarer nok ikke støtt nå. Nei. For jeg har jo også et jævla ego. Jeg har behov for å vise meg, og for deg, og vise meg, og for familien min og venner, at jeg skal liksom være en dæven så fin kar, ikke sant? Selv om det på en måte ikke er det, så har vi alltid sånn der... Men, og prøve å holde det ego i sjekk. Og det var en kunde, en Kjell Pettersson, hadde en sånn runde med meg på der, som du nevnte tidligere. Han sa at du er ansatt i dette firmaet der, for å styre firmaet på sitt beste. Og da driter jeg i dine følelser, August. Hvis ikke du klarer den oppgaven, så må du bare tre av, og så må du ansette noen som gagner firmaet ditt. Ja. For du skal ha firma fra A til B, du. Og dine personlige egotripper, har ikke noe med i den reisen å gjøre. Nei, jeg er enig. Og dette vet jo du litt, og at hvis man på en måte, som jeg sa i sted, vi skal få maksimale potensial ut av 39 som det blir nå. Da. Ja. Og da er det jo liksom viktig da, at hver en får være en spillebrikke. At den føler at den er med og deltar, og at den blir hørt på meningen, og blir sett, og får ros for det som den gjør bra. Og litt kritikk for det som gjør dårlig også, så vi får rett av det. Ja. For det er jo egentlig det at det handler om, du har liksom 4 måneder, og så skal vi, eller 4 år mener jeg, så skal du liksom gjøre best mulig for kommunen de 4 årene. Og det gjør vi bedre med 39 som er engasjert. Ja, og der ser du jo på en måte at hvis du skulle gjort en arbeidsoppgave for meg nå, så sitter du 7,5 timer, og så ifølge meg da, så har du gått i feil retning der. Så kommer jeg inn og levere kritikk på det, eller rivende det prosjektet, så er det så jævlig fort gjort å glemme at du har brukt 7,5 timer av livet ditt, og lagt ned vanvittig med engasjement og tanker, og kanskje da på grunn av at riktig informasjon ikke er løgget til rette ved oppstart, har gått i en retning som kunden kanskje ikke ønsker,
Men da, da er det veldig viktig at jeg prøver å anerkjenne den tiden du har lagt ned. Ja, for du har jo ikke, 77,5 timer og så videre. Nå skal jeg sabotere noe. Det er jo ikke sånn du sitter, nei, ikke sant? Nei, forhåpentligvis ikke. Nei. På generell basis er du ikke nei, det. Nei, nei. Men det er ganske vanskelig å huske på det at... Ja, det er det. Det er det, og det er litt det der med... Men som du sier da, hvis en person da opplever det kanskje 4 ganger, hvor blir engasjementet av da? Da blir det innemlig, da blir du borte. Og så da blir du sittende der med hendene i fanget. Nei, en dritt, hva gjør jeg for noen damen, bare flår ned alt ja, det siden, og gidder ikke å høre ja, ja. Og se meg uansett. Ja. Nei, så det der det er litt, men det er i hvert fall de tankene jeg har rundt det. Mm. Så egentlig, så tankene dine rundt der, hvis du hadde fått en posisjon som ordfører, er på en måte å tenke litt som en bedriftsleder ellers må tenke? Ja, men for alle som sitter der er jo innvært for å representere den delen av befolkningen. Ja. Om du får 20% eller om du får 5 eller hva som helst. Ja, for da skal jo du ha respekt for hvis jeg da har vært på en av de damene eller gubbene som sitter rundt bordet ditt da, så er jo det min stemme. Nemlig. Og du har skylder du meg faktisk å høre på min stemme. Da. Nemlig. Og det er jo det som er poenget her, derfor jeg sier at kan ikke bare, nei, jeg samarbeider kun med dem, og så driter jeg i at 30% av ringsaker har stemt på dem. Ja. For det, der har jeg bare tatt et standpunkt, der ønsker jeg ikke å høre på. Nei. Det er jo ikke riktig. Nei, det er jo ikke demokrati. Det er ikke det. Så derfor så er jo på en måte utfordringen, jeg vet ikke om utfordringen er riktig ord, men da blir jo på en måte en del av jobben å høre og lytte og sette pris på det engasjementet her. Men så er det også da helt fair å være uenig. Ja, ja, det... Men det er en annen, historie. Ja. Så, nei, det blir spennende. Tøft? Ja. Er det moro da? Det er litt artig da. Nei, jeg synes det er litt gøy å se at du drev å henge frem nepa så mye som du gjør i både avis og på medier. Og. Ja, det har sine fordeler og ulemper. Da. Har du merket noe hjemme at de synes det er litt trått, eller? Nei, men jeg tror nok det har vært en litt sånn modningssak hjemme. Ja. Fordi i starten så var det nok litt sånn uvant, for egentlig jeg har jo fått støtte hele veien, det kan jeg si, men det var nok litt uvant i starten, men nå går det nok veldig fint, sånn jeg opplever det. Vi snakker jo en del om det, og det er viktig det da. Så nei, de har nok taklet det greit, jeg vil si det, men det er liksom, jeg kan si det at de synes ikke det var like moro når det står i første side med noe, for eksempel tomtefradeling som skjedde for 3,5 år siden, altså, det skjønner jeg at de ikke synes det var like moro, men jevnt over så går det fint. Ja, ja. Men det er jo som vi pratet på litt tidligere her, altså når du, nå har vi kjent hverandre, det er da noen og 20 år. Ja, det er nesten 30, tenker jeg. Ja, antagelig. Det er skummelt å si det, men. Så du har jo på en måte vært en ganske straight shooter hele tiden, og du har jo ikke vært en ekstremist. Nei, nei. Så jeg føler ikke på en måte at du har drevet ting som jeg kan peke på og si at dette er moralsk forkastelig. Nei. Men i det du går inn i en politikerrolle, som vi pratet på tidligere, så stilles det helt andre moralske krav til deg enn for eksempel meg da. Ja. Er det noe du har tenkt over liksom, på en måte å... Det er ganske viktig å holde ryggen sin rein da, når du skal sitte og fortelle meg hvordan jeg og familien min skal leve. Ja, men da, jeg er enig, det er liksom, det er kanskje noe av det første en sa til meg, er liksom, ja, nå må du passe på så ikke bli tatt på noe. Ja, men du tror ikke du har drevet med så mye? Nei, men samtidig så er jeg jo ikke her for å passe på det. Altså, jeg er jo her for å representere meningen til noen andre. Så det viktigste, altså selvfølgelig, så blir alle tatt på et eller annet, men vi kan ikke sitte da og ikke gjøre noe, for vi er redde for at det skal skje noe. Nei, du må jo leve livet, men det blir litt som sheriffen her, hvis den på en måte bødelegger meg i dag, for at vi kjører ut i særla, så bør den ha på seg særlan selv. Ja, jeg er enig i det. Så man må på en måte... Du sitter jo glasshus da. Ja, men du må liksom stå for det samme overfor de du skal behandle av innbyggere, da, som du gjør overfor deg selv. Ja. Og... ja, men det er jo egentlig en sånn selvfølgelig, men dette har jeg sagt noen ganger før, at vi må jo på en måte prøve å fatte et vedtak da, når det gjelder en sak, om det er en sak som berører deg da, for eksempel, eller flere andre, 10 andre da, si det, så bør vi på en måte gå inn og fatte en beslutning som vi kjenner at vi kunne levd med selv. Ja. Skjønner du hva jeg mener? Så det er jo ikke, og da er det jo liksom, da er det jo på en måte enklere å sitte og stille med hendene i fang og så si at ja, nei, jeg deltok ikke på dette, men der har du ikke meg da. Så,
Nei. Det blir liksom Bibelen du skal gjøre med andre som vil ha danser. Ja, ja. Jo, men det, jo, men det er litt sånn... Det er jo... det er lett å si det, men så er det det med å etterleve da. Det, ja. Det synes jeg... Det er kanskje den der... Det er også en treningsarena. Ja. For, jo, jo, men det er litt sånn... Jeg har hørt av og til at... Hvis du for eksempel får et eller annet gjennom hagen din eller et eller annet, så sier vi ja, men vi må offre noe for å komme dit. Der fikk du den. Ja, ja. Boop, boop. Ja, men jeg har jo ikke tenkt å stoppe togbanen før, så... Nei, ja. Nei, men det er litt sånn, da må vi liksom ha forståelse for det, og da er vi litt tilbake på det vi begynte med, at da er det mer fair å si at vi har en mening sånn og sånn. Mm. Ja. Annet ting som vi må touche innom. Mm. Solo og hamburgere. Ja. Der har du et kjærlig forhold. Åh, du verden. Hva er det solo-greiene dine? Nei, det er liksom... Det har vært koka gærlig. Nei. Nei, det er ikke gærlig da. Nei? Jeg drekker jo noe cola, men jeg er jo mest glad i solo, og det har jeg vært i hele livet egentlig. Er det noe som begynte fra barndommen? Liksom? Ja, det er nok det. Og så er det liksom... Det er jo noe sånn der norsk sjung over brusen, da. Ja. Ja. Ja, men når vi var små, så var det solo. Ja, ja. Da var det ikke så mange varianter, det husker sikkert du også. Ja, jeg husker jeg og en skolekompis, vi fikk ta bussen inn til Hamar, så dro vi på ankeren, ja. Og så var vi og svømte, ja. Og så stoppet vi, og så kjøpte vi ostepopp og solo, og så satt vi bak til bussen på tur hjemme til Brunneren. Ja. Det var liksom sånn en gang i uka da, så fikk vi penger til dette der, og da var det ostepopp og solo. Ja. Det er magisk. Ja. Men det er jo ikke noe, egentlig så er det litt rart da, for det er jo ikke noe, man kan jo være like glad i solo som man kan være i vin eller kaffe. Ja da, ja da, kaffe ikke minst. Ja. Ja, ja, du er glad i kaffe. Jeg har jo ikke begynt å drikke kaffe, men... Nei, så det er et sånt forhold som på en måte har vært der hele tiden, en sånn god opplevelse. Ja. Så... Ja, det er jo egentlig litt på den der, når du sier god opplevelse, det er kaffegreiene. Ja. Det er liksom bare lukta, smaken til kaffe. Ja. Det forbinder jeg liksom med en ny dag, ja. Og nye muligheter. Altså nå har jeg, liksom, jeg våknet opp at, jeg er på godt humør, jeg har fått på kaffen, og så har jeg fått en sprett ny dag, ja. Så jeg kan velge å utnytte det fulle, eller sitte og sutte. Ja, og så er jo jeg her også, det er jo ja, det er også et pluss. Ja, det er et pluss det også. Så soloen er rett og slett en sånn der barndomsminne. Ja, jo, men det er en positiv opplevelse som du tar med, for det, og dess eldre du blir, så forbinder du. Du husker at det er det som er så rart, at du, sånn som du fortalte meg nå, så sitter du med en eller annen opplevelse. For meg er det kanskje solo, appelsin, kanskje skigåing, for eksempel, og så kan det være... Her er lørdagskveld. Nå bare, men dette synes jeg er litt moro da. Ja. Ja. Og da er det liksom, da er det lørdagskveld når vi bodde i Furnes også, like ved Kilstadskolen, så var det liksom, få sitte her i kjellerstua, være oppe litt lenger. Ja. Kanskje ete for eksempel hamburger som du sa, eller biff som vi også er veldig glad i da. Og se på underholdning på TV-en. Ja. Ja, for da, ja, men, halv sju og hele greia. Ja, ja. Og så kanskje få være oppe og se litt på Dan Børge Akerø og Tande P, alt dette her som er langt tilbake. Men uansett så er det på en måte minner, positive minner som du tar med, og så da får du et forhold for det. Hamburger vil jeg si at jeg har blitt mer og mer glad i. det er noe Facebook-dopper. Ja, det er det. Jeg har blitt litt færre når jeg har liksom gått i meg selv og begynt å ta meg sammen, men... Det er ganske langt, så du kan ete litt før det blæs for deg. Ja, enig i det. Du tåler litt. Ja, men nei, det er noe med det. Altså, en god burger, det er nesten ingenting som slår deg, altså. Ja, også, men det igjen, så er de ganger du krasjer i en god burger, så er det sånn at hvis du har hatt en veldig travel dag, du har ikke røkket og etet ordentlig, og så blir det sånn, ok, nå må jeg bare ha noe mat, og så var på slutten av en lang arbeidsdag da, så får du den der gode gamle drippeburgeren. Ja, det er helt magisk. Og så eter du, så kjenner du at det er litt sånn smerte. Ja, ja, det skal være litt overhet din. Ja, før da så hadde jeg et sånn, så åt jeg så mye så jeg ikke ville se folk. Ja, hvis det, de som kjenner den følelsen du har gitt meg litt med da, for det er liksom litt dumt. Som politiker. Ja, politiker og familiefar eter så mye så jeg ikke vil se folk. Klarer ikke å se folk hjemme. Vil bare være for deg selv da. Nei, så jeg har liksom måttet bremse litt på det da. Men nei, det er liksom gode minner og sånt til det også. Ja, det er det. Ja, bare gode følelser, så det er viktig det. Jeg husker når jeg var yngre, så tror jeg hadde perioder med fatteren, så lagde den sånn type gryterett, amerikansk gryterett, og så hadde du sånne salt og pepper på et gull ved siden av. Ja, ja, ja. Så da var det cola og pianøtter i cola. Ja, ja. Det er skikkelig kolesterolbombe. Ja, så det er noen å ta med seg, så husker jeg når vi skulle
kjøpe mat når vi var yngre, så det, da var liksom, da skulle vi ha ekstra stor porsjon uten å betale noe for det. Det er utrolig at den har fått seg til å sagt det, ja. Men vi gjorde det. Nei, vi skal ha en ekstra stor porsjon uten å betale noe ekstra for det. Det er brukbart optimistisk, vil jeg si. Men. Ja, men det var på den tiden der, så var det sånn der... spare noen tider ja. For å få fylt det bensin ja, ja. Så vi tatt det rundet her da. Jeg er enig i det. Var du ut av dem som reiste ned på Annelva og kjøpte løvstekburgeren? Nei, jeg var mye på det, Brua Grill da. Ja, ja, den var jo også den. Husker Pommerulén der? Ja. Løv. Ja, nå må jeg nesten hjemme til med Berne. Ja, jeg er helt enig. Fantastisk tid. Ja, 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 det var altså søndag der nede på, ja, ja. Så folk satt ute. Vi møttes jo der. Ja. Det var der, der de som dro på søndag litt ut på dagen. Ja. Mange var jo da litt i bakrus, og det var jo ikke jeg da. Nei, du er jo... Så jeg var jo alltid tidlig der, men... Ja. Nei, så det er god... Løvstek med Pommerulé og Bernet var den som jeg liksom... Jeg er helt enig. Ja. Det var veldig god. Og det er liksom sånne gode minner da. Det var Jonsdalsen drev da. Ja, det var det. Tida går. Nå har det bare vært sånn jordrestauranger selv da. Ja, og nå har jeg liksom ikke tid til å... Nå er liksom ikke... Det er veldig få søndag nå kan dra ut på noe... Og liksom tenker at nei, nå skal jeg bare ete og gjøre som jeg vil. For det, nå er det så travlt, så det går ikke lenger, dessverre. Nei, med familie, unger og arbeid og alt sammen, så blir det vanskeligere. Ja, det gjør det. Men det kan, jeg kan nok være enig at jeg savner egentlig den tida der. Men du ser ned på Esson, på By the Way der. Mm. Der på sommeren, så, men det, er mye, for det har jo blitt usmakelig mye motorsykler. Altså da vi var yngre, så var det noen som hadde sykler. Du hadde de halve gutta, og så hadde noen som hadde på noen sussykler og sånt. Ja, ja. Men nå har på en måte motorsykler blitt allemannseie. Ja. Og der ser jeg det sitter mye folk på benka på søndager, og det er litt koselig. Ja, og det er en del av de. Det ser jeg når jeg kjøper. Kikker på en del, potta og... Ja, og det er en del av de der som jeg så oppi der, kanskje for 20-25 år siden, så det er litt artig da. Det er litt trivelig. Ja, jeg synes det. Jeg synes i et samfunn så bør vi ha noen sånne... Møteplasser, ja. Ja, jeg er enig. For der også blir det noen debatter. Det gjør det. Ja. Det gjør det. Det blir liksom alltid noe... meningsutveksling, så det er spennende. Jeg savner på en måte den tiden der hvor du liksom kunne gjøre mer av det, men nå er det... Nei, det blir på Facebook liksom, da. Ja, ja, så nå er det liksom Facebook som er det med det. Jeg synes Facebook og sånn er, og Instagram, det er på en måte en... i en hverdag, så i det du driver med nå da, jeg synes det er interessant å se på en måte den reisa du er på, det kapitlet du har åpnet livet ditt nå, men jeg har liksom ikke... Jeg møter deg ikke på brua mer. Nei. Men da får jeg litt input allikevel av lokale nyheter som angår meg. Ja. Og det synes jeg er litt stas kontra avisa, for der er det sånn der 95, eller, altså veldig, veldig stor del av det er lokale nyheter som ikke angår meg. Ja, ja, ja. Men på Facebook så popper det som angår meg opp i filmen. Ja, det er litt dårlig. Ja, det er det. For det var jo liksom det som var med den tida som du sier før, at da møttes vi her, da var det jo de færreste, da hadde vi liksom ikke mobil og tekstmelding, og det var jo den måten å få spredt informasjon på. Ja, ja. Så jeg sa igjen, jeg ser jo mange av de der som en møter og prater med, da er måten å følge med, er jo på Facebook, og så møter noen kanskje en gang i halvåret på butikken, og da har du ikke tid til å prate med dem. Så, nei. Så det er endringer, da. Ja. Endringer. Det merker jeg jo, jeg drev jo, jeg hadde jo Ingrid jobbet med sin dørvakt, og det største forandringen når den slutta med det, var at jeg plutselig ikke var del av et samme, altså, når du var ute hver helg da, så fikk du liksom med deg alt som skjedde, og du hadde liksom gossipen, og du visste liksom når han skal starte ditt, og han skal starte, altså du fikk litt mer info da, i samfunnet. Det var blitt litt borte. Ja, jeg har det, dessverre. Hvordan ser dagen ut videre? Er det familie eller jobb? Ja, nå er det... Politikk? Bang. Nei. Nå, vi må ha litt fri i dag, tror jeg, men det var vel noen som skulle på kino, hørte jeg. Så er det vel også, jeg tror at det er noen fotballtrening. Og, var det den nye Løvenes konge som kom nå? Det er nye Løvenes konge nå. Ja, jeg vet, jeg hørte det. Så drev jeg og lurte faktisk på da, om jeg skulle ta meg en tur på kino i kveld selv. Ja, så bra. Da Tarantino har jo kommet med en ny film, så jeg. Har han det? Ja. Det er en magisk filmskaper. Ja. Han er gæren. Han er grotesk. Han er liksom... Men, ja, men han får det til på en ryddig måte. Ja, og samtidig så er det litt sånn der, ja. Du liksom føler at du må se det. Ja. Og det før så var det jo sånn når vi var mindre, at da var det noen filmer nesten hele tiden. Ja. Men nå er det liksom ikke så at du har den driven lenger. Men, du stod på Roars og kikket på og fikk nye filmer kommet. Ja, stod på venteliste. Ja. Så, nei, så nå er det liksom, nå plukker du ut noen, og da er det litt sånn filmet hans har jeg fått med meg. Ja. Ja. Så jeg lurer på om jeg skal ha det i dag faktisk. Fornuftig. Ja, det er vel den ene tingen for gjort... på sånn ego-messig, tenker jeg nå, før etter valget. Ja. Kjøper du popcorn på butikken, eller går du på smellen i butikken der? Det blir smellen i butikken, det. Ja. Ja. Koster litt? Har jeg ikke tenkt på. Nei.
Nei, vet jeg, hvis du har tatt med jentene, fy fader, det brenner fort 600 kroner med billetter ja. Og skal ha litt brus. Og... Ja, hvis du har med noen, jeg har tenkt at du skulle dra alene, da, så da blir det billigere. Det er såpass. Det går nok 600 allikevel. 1,5 liter med ja, smule, ja, ja. Største bøtta vi får. Ja, ja, nei, så det, jeg gleder meg til det. Så det er sånne stunder jeg har satt pris på. Ha en riktig fin dag videre, og takk for besøket. Jo, du, takk for at jeg fikk komme.